løfter Ole Jansson. Oi, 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 har du sett? Det ned mot verdensrekordlengde. 252 meter! Jeg hadde fokus på 250-strekken og om jeg kommer til å fyke over den eller ikke. Selv om også det skjer på norsk jord, må det heises et dansk flagg over den første registrerte verdensrekord i skihopp. Selv om Olav Rye var født i Bø i Telemark, og rekordhoppet på 15 alen, eller 9,5 meter, fant sted i Eidsberg i Østfold. For året var 1808, og Norge fortsatt en del av Danmark. Også førstemann over 50 meter er på mange måter norsk, men ikke helt. Ragnar Omtvedt er født i Oslo, men har gjort amerikaner av seg da han hopper 51,5 meter i Ironwood i 1913. Den første over 100 meter burde vært norsk, men Birger Ruud og de andre nordmennene er nektet å hoppe i Planica i 1936. Østerrikeren Sepp Bradl blir i stedet en del av historien med sine 101 meter. Først da sportens neste drøm blir oppfylt, kan man endelig kalle rekorden norsk, og bare det. 11. februar 1967 hopper Lars Grini 150 meter i Oberstdorf. Og så skal vi se litt av et hopp. For finnen Tony Nieminen ble den første hopperen i verden over 200 meter uten fall i dag. Det har blitt 1994. Espen Bredesen er verdens beste hopper. Men det er det finske vidunderbarn Tony Nieminen som svever ned til landing på 203 meter i Planica. Fra 1987 og 24 år fremover blir samtlige verdensrekorder satt akkurat der. 20. mars 2005 er en helt unik dag for skiflygging. Verdensrekorden skal flyttes som den aldri ellers har blitt gjort. Først i prøveomgangen av en hopper ved navn Bjørn Einar Romøren, som flytter rekorden til finnen Matti Hautamäki til 234,5 meter. Litt over to timer får rekorden stå. Matti Hautamäki er tilbake. Ormann som hadde 26 sharp. Verdensrekord holder han inntil i dag. Ja! Det er ny rekord! Det er nesten 240 meter! Er det det? Er det ny verdensrekord? Har han tatt den tilbake? 235,5! Det er perfekt rekordforhold nå. Men siste mann utfor er også den beste. Ja, utgangen er veldig fin. Så får han luft nedover, og da er det bare å stå på! Er det ny verdensrekord? Ja, 240! Fantastisk renn! Fantastisk Bjørn Einar Romøren! Jeg har ikke ord! Ny verdensrekord! To verdensrekorder på samme dag for Romøren! Se her at denne gleden! 239 meter! 239 meter er den nye verdensrekorden! Det er drømmen. Det er I am the man i dag. 6 år står rekorden til Romøren. 11. februar 2011 er rekorden tilbake i Vikersund. Hvordan ender dette da for Øyvind Evensen? Hoppet ikke det andre hoppet. Han hopper godt igjen! Han hopper eventyrlig langt! Er det ny verdensrekord? 246,5 meter! Og rekorden har blitt der siden. Det er i bakken i Buskerud at neste magiske grense passeres. Der slovenske Peter Preorts som førstemann står på 250 meter, 14. februar 2015. Dagen etter er rekorden igjen norsk. Står på 251,5 meter, Anders Fannebell! Og vi har vært gjennom så mange korte hopp! Det må en annen nordmann til for å frarive Fannebell-rekorden. 2 år og 31 dager har gått, da Robert Johansson fra Lillehammer i mars 2017 hopper en halv meter lenger. 209 år har gått siden Olav Rye fra Bø i Telemark satte sin rekord. Og en ny nordmann med det fjongeste av ansiktshår har tatt opp arven. Så det. Det er sykt. Kommer bra ut. Ja, så stikker han ut der, Stefan! Oi, oi, oi! Det er en utrolig lengde! 200 og
At the 100 meter mark, I felt, yeah, it's gonna be really far. Rye hadde verdensrekorden i 60 år. Robert Johansson beholder sin i 33 minutter.